Ok, nå har vi hørt syke lyder for at alle er hele kvelden. Og vi skal endelig finne hva det som skjer. Nei, du er så flink du er for dette. Hva er det som skjer her? Hvis det er Brighton til Uri-finalen? Om det er noen i skapet? Nei, det er ikke noen i skapet. Jeg hører jo. Lukk opp skapet. Det er ingen i skapet. Lukk opp skapet. Jeg åpner i skapet. Magne, åpne opp skapet. Herregud da. Dette er sjukt. Stian! Nei, vet ikke, dette er for sjukt. Stian, må du stemme, du jo! Stian, du må stemme! Stem Brighton til årets Urørt-finale. Send kodeord U mellom 6 til 1987. Eller gå inn på p3.no/urørt.